Nå ser jeg jo ikke en dritt da. Er dette bra liksom? Hei hei dere, ja. I dag er det merch som slippes av YouTuberne. Jeg tenkte at vi skulle reagere på alle disse merch-plaggene til YouTuberne. Så som noen av dere sikkert vet, så er det, jeg må bare, for først kanskje excuse my face, jeg har på meg ansiktsmaske og morgenkoppe, fordi klokka er 12 og det er fredag i påskeferien. Jeg ga det ikke noe annet, rett og slett enkelt og greit. Men ja, som noen av dere sikkert vet, så har de da kommet ut merch av Tara Høydahl, Randulle, Sandra TH Beauty, Murdrox, Nordavinden, og godeste Tina Talling også, selvfølgelig. Herregud, beklager. Så la oss nå bare starte. Da er vi inne på splayshop.no. Første YouTuber som står her er Murdrox, så nå trykker jeg på Murdrox. Der er vi. Oi, nå må klø. Murdrox har 6 plagg, altså det er 2 t-skjorter, 2 hettegensere og 2 vanlige gensere. Først her er Guttagang Longsleeve. Guttagang er vel det han kaller fansen sin, er det ikke det? Eller jeg tror det i hvert fall. Så det er jo for så vidt hyggelig. Potet t-skjorte, den synes jeg var litt artig. Den synes jeg var veldig gøy. Spis en potet. Ja, det er jo fint det. Så har vi mors flatbrød t-skjorte, helt hvit med sånn rød over. Så det ser jo egentlig ut som Supreme, men så står det mors flatbrød i stedet, så det er jo veldig greit. Guttagang hettegenser. Hettegenseren ligner litt på Trasher hettegenserne, så funker fint det. Funker fint det. Jeg merker stemmen er helt ødelagt, for jeg er litt trøtt, sliten. Det er jo morgen, det er det. Elite hettegenser er det liksom en greie. Den var veldig kul, den likte jeg godt. Jeg likte liksom printen. Siste er en gul guttagang genser, så han har fokusert på guttagang, elite og spise en potet. Veldig ordentlig. Også mors flatbrød, herregud, beklager. Neste YouTuber er Randulle, our favorite boy. Han har gått for gulltema i år. Veldig plaint, men dritkult. 23? Hva er greia med 23? Lurer jeg på. Jeg står at grunnen til at det står 23 på noen av de plagget her, er fordi at han hadde drakt nummer 23. Fotball da, vet du. Også nådde han 100 000 abonnenter den 23. Så det er jo litt artig da, tilfeldig. XXIII, det er vel 23 det også da? Ja, det er vel det. Ikke vet jeg. Det er t-skjort og hettegenser. Veldig, veldig ordrett. Absolutt. Veldig kult. Liker det. Neste ut er jo altså da Sandra TH Beauty. Gud, hva skal man si da? Jeg har jo sett de plagget her før, bare sånn for å flekse litt. Om dere ikke har sett Pepsi-platen med Sandra, så linker jeg den der oppe, fordi den var ikonisk, og den har fått så bra respons, og der viste Sandra meg all merchen hennes. Så jeg har sett det her før, og helt ærlig, det her er så kult. Hadde det her hengt på Carlings eller Urban, som er mine favorittbutikker, så hadde jeg genuint kjøpt de. Og jeg synes virkelig det her er så kult, og tenk, fonten, og vet du hva, nei, jeg klarer ikke å velge favoritt engang, fordi jeg synes det er så kult med den der dropout og sånn, for det er jo noe som folk kan assosiere med Sandra. Det er det jeg synes er så kult med de merchene vi har sett til nå, som jeg har merket til nå egentlig, at de har jo ikke sånn at det står Randulle over hele brystet, eller Murdrox eller Sandra TH Beauty over hele, liksom, at det heller er noe som kan assosieres med dem, at det ikke trenger å være liksom et stor print sånn, her er jeg, det her er min merch, men at liksom det kan være kule klesplagg, på en måte, hvis det gir mening. For jeg synes merch kan bli litt kjedelig og irriterende hvis det bare skal stå liksom navnet til personen over, for da er det bare de mest dedikerte fansen som kjøper det. Så det her synes jeg er skikkelig kult, og vet du hva? Ikonisk, Sandra. Ikonisk. Jeg må bare si litt om denne hvite t-skjorta her. Den synes jeg er veldig, veldig gøy. Jeg leter etter en høy, mørk og rik kopp med kaffe. Altså, du er jo morsom, Sandra. Du er jo det. Veldig bra. Terningkast 6. Terningkast 7. Neste YouTuber er Sara Høydahl. Sara har gått for svart tema, akkurat som sjela mi. Neida, tulla. Den første her var dritkul. Lost Case. Det er jo det Sandra er. Hvorfor sier jeg Sandra? Sara! Jeg er kjent for med de forskjellingsfredagene. Dritkult. Digger hettegenseren, digger fonten. Og her har vi jo da High Valley t-skjorte. Det har jo blitt et lite brand. Det at du sier High Valley til en for Høydahl. Nederst her har vi da Searching. Det er jo også sikkert i forbindelse med forsvinningsfredag-greiene. Dritkult. Det er veldig basic plagg. Det er svart og hvit liksom, men jeg synes du løste det veldig bra. Kult, absolutt. Nå er det 2 YouTuber igjen. Det er Stina Talling, og det er Nordavinden. Stina Talling, hello. Jeg har ikke noe annet enn å si enn wow. Queen, wow. Ok, let's be realistic here. Sykt kult. Sykt kult. Sykt kult sånn, hva heter det? Altså den tingen, den logoen, som er sånn ansiktsformet. Du har valgt veldig kule farger, og det matcher på en måte, og nei, det er en hettegenser, det er 2 genser, og det er en t-skjorte. Du har mye å velge mellom. Jeg liker den her best.
Jeg synes liksom det er så kult at det er en grå genser, men så er det den der røde greiene der. Jeg synes det blir veldig kult, eller er det rødt? Rosa, i hvert fall. Veldig kult med at liksom det er sånn poppefarge i midten da. Liker jeg godt, absolutt. Siste YouTuber, Noravinden, hello. Det her også er jo, som Sara, basic, men det her er kanskje enda mer basic. Men det er vel kanskje mer fordi at jeg ikke skjønner stormen. For jeg vet ikke helt hva det er. Skal vi gå inn og se her da? Ja, ok, stormen er fansen hans. Ok, da gir det mer mening. Men ja, igjen, da blir jo det til at de mest dedikerte fansen, kanskje at det er de som kjøper det her mest, da. Jeg vet ikke. Jeg synes fargekombinasjonene var veldig kule. To genser, en hettegenser og en t-skjorte akkurat som Stina. Absolutt veldig kult da. Altså, jeg kommer ikke til å kjøpe det, men det er jo bare for at jeg ikke ser på gaming-youtubere, egentlig. Tusen takk for at dere så på den videoen her. Prøver å lage litt kortere videoer nå, så bare så dere vet det. Det er derfor den videoen her ikke er sånn superlang, og det liker jeg godt, så... Deal with me. Skikkelig kul merch, og så kommer det jo faktisk Amalie Olsen og Agnes Tesh ut med merch om ikke så lenge, for det sto det på nettsiden der, og da ble det litt sånn Amalie Olsen merch. Come at me. Men i hvert fall abonner på kanalen min hvis du vil se mer av dette nydelige trynet her. Vi snakkes i hvert fall i neste video. Lik videoen hvis du vil ha mer reaction videos, og så snakkes vi i neste video. God besnakk. Ha det.